Lättvägt har ju i många år varit en av de mest anerkjente vektklassene i boxing, hvor du har sett noen i de tøffeste kampene. Og i det siste så har vi sett noen veldig store bra kamper. Først så hadde vi jo vi hadde jo Teofimo Lopez, så slo Lomachenko. Og så sist helg så hadde vi Javante Davis, som slo Leo Santa Cruz. Og nå til helga skal Devin Haney møte kubaneren Jiurijorkis Gamboa. Og jeg kan jo si, noen av de gamle verdensmesterne i lettvekt som jeg liker best, det liksom Joe Gans, Benny Leonard, Henry Armstrong, Roberto Duran, Alexis Arguello, Pernell Whitaker. Og jeg føler at i det siste så har vi sett glimt av sånne store bokser i de kampene jeg har sett. Men problemet nå kontra før er at nå har du så utrolig mange titler at man går helt til sør. Så derfor har jeg tatt med meg PC-en min nå. For jeg går helt til sør selv. Nå er jeg liksom bare tenker på alle de titlene og hva det betyr for noe. Det er nesten ingen som vet det. Så jeg tenker jeg skal gå gjennom de forskjellige mesterne i lettvekt og forklare hva de titlene betyr da. For først, jeg har skapt på en måte min egen ranking på de topp 4 i lettvekt. Først så har jeg Teofimo Lopez, og så har jeg nummer 2 Vasyl Lomachenko, nummer 3 så har Javante Davis, nummer 4 så har Devin Haney. Og Teofimo Lopez, da slo Lomachenko, så tok han WBA supertitlen i lettvekt og IBF-titlen og WO-titlen. Lomachenko hadde noe som heter WC franchise-belte. Det er noe de har introdusert, jeg tror det er det siste året, WC, og det er på en måte en titel du ikke kan miste. Så, det er veldig spesielt. Så hadde du WC-belte, og nå i helga skal jo Devin Haney bokse om WC-belte. For han fikk det beltet da Lomachenko ble opphøyd til franchise-mester. Så hvorfor det? Det er fordi at de med penger styrer alltid boxing. Det er sånn, Teofimo Lopez og Lomachenko er med Bob Arum og Top Rank. Ja, Devin Haney har jo blitt med Matchroom Boxing og Eddie Hearn, eller Matchroom Boxing USA. Og så har vi jo Javante Davis da, som sier han er nummer 1 i lettvekt nå, men han har jo bare den vanlige WC-titlen, for Teofimo Lopez har WBA Super World Lightweight Champion, mens Javante Davis har WBA World Lightweight Champion. Men i Super Fjærvekt har han WBA Super World Super Featherweight title. Og det er sånn, egentlig så kan du ikke bokse om titler i to vektklasser i samme forbundet. Men hvis du går inn på de forbundene sine hjemmesider og ser på reglene der, så står det at de kan gjøre unntak. Og hvor er det egentlig å gjøre unntak? Jo, hvis det er penger det var verdt. Så for å oppsummere, Teofimo Lopez har WA Super-titlen, IBF-titlen og WO. Lomachenko har WC Franchise, som ja, han er liksom evig WC-mester uten å ha det vanlige beltet. Jeg tror forresten Canelo har samme type belte. Så har Javante Davis som har WBA vanlig VM-titel, pluss Super Fjærvekt-titlen, Super-titlen der. Så er det den Haney som har WC-belte, som han skal forsvare nå. Så, ja. Jeg var forvirret fra før, og jeg ble egentlig ikke sånn veldig mye klokere på det, men jeg føler jeg har, og håper dere har fått en liten oversikt av det. Så får vi ta oss og se hvordan det går med Devin Haney i helga. Jeg tror dessverre at Gamboa er for gammel, har vært i for tøffe kamper, og jeg tror han blir stoppet i helga. Men det som er veldig spennende med divisjonen er at du kan jo se noen av de møter han. Nå så vi jo Lopez mot Lomachenko, det var, jeg synes det var en fantastisk kamp. Riktig nok med et overraskende resultat, og jeg tror liksom hvis
om Lopez møter Devin Haney, eller Lopez møter Jonathan Davis, eller hvem som helst som møter hverandre. Det handler bare om at de må klare å samarbeide med hverandre. Og det er jo ikke så lett når det er med forskjellige promotorer. Men takk for at dere så på. Abonner gjerne på kanalen, så ses vi snart.